Ja, hei alle sammen. Nå sitter vi og koser oss og nyter det gode liv utenfor jakthytta vi har leid oss da. Her vet du, må jo teste dette nye fancy kamera til han andre jegerpingla. Skal vi se, der om vi kommer, ja, der ja. Det er jo helt nydelig her da, Terje. Flott her. Ja. Ja, hva... Hatt noen fine der. Ja, det har vi jo hatt da, og vi var jo bare, da satt vi jo i bilen, men det var jo en sånn orrhøna rett foran bilen, og vi var jo så i ro, så jeg gikk jo ut, og jeg hadde jo hagle baki, men da måtte jeg lade og sånn, så vi rakk jo ikke det, men vi fikk jo nærkontakt da med en orrfugl da. Ja, når den er ferdig med jakta, akkurat her så er vi ikke det. Hørt mye lyder, vært kjempefine dager her nå altså. Ja, velkommen til Villmark og konspirasjonspodden. Du tror det ikke før det smeller. Og da har vi lagt grunnlaget for det hva vi skal snakke om i dag. Ja, hva står på tapeten i dag, Terje? Jeg får komme rundt. Tapeten i dag så er det vel at jeg tenkte vi skulle komme med noen tanker om et fritt og uavhengig liv. Ja. Alltid når vi har sånne podcaster. Nå har vi jo filmet mye fra vi har vært på jakt, så det blir jo et par fulle episoder fra det. Og det er jo liksom sånn, ja, jeg vil jo si det er sånne illustrerende episoder på hva et fritt og uavhengig liv er. Det at vi kan få gå ut i naturen, vi kan høste av naturen, vi kan bruke naturen til rekreasjon og sånne ting da. Og så, men så har vi jo hatt noen tanker da. Jeg satt jo og tenkte for en liten tid tilbake at og da er det ofte at jeg skriver ned, tenkte noen punkter, så tenkte jeg 10 vesentlige ting da, for å komme til et mer fritt og uavhengig liv. Det handler jo om beredskap, det handler om et godt liv, mens vi er her nede da. Det er klart vi som tror på den gamle hellige boken, vi vet jo det at det fullkomne livet, det fortsetter efter død og grav, eller om vi løftes opp. Så det er jo kjempefint. Men så har vi fått livet her i gave. Så det også i et samfunn da, som går mer og mer mot totalitære tendenser, de innfører i høy fart Agenda 2030 og det totalitære diktatur- og overvåkningssamfunn. Vet jeg, 99% av alle lover, regler og forskrifter har ingenting med sikkerhet, helse eller sånne ting å gjøre, selv om de bruker det som argument. Men det er jo at de vil ha kontroll på alle folk. Og da kan det være utfordrende hvordan man kan leve fritt og uavhengig. Er strømprisen lav for eksempel, så kjører de på nettleia høyere. Og de skal gjerne kunne diktere hvordan du skal ha det også. Så det å komme til et mer fritt og uavhengig liv, det er vesentlig for å ha et godt liv. Så sant ikke du trives i fengsel da. Trives i fangenskap og gjerne vil være en slave. Det kan jo være noen som synes det er greit også. Det er nok unntak. Ja, jeg tror det er unntaket egentlig, men folk har blitt som frosken, de er sakte varme opp, så de skjønner ikke at de lever i et sånn boks da. De er boksa inn. Vi er egentlig fangenskap
Ja, det er liksom bare en sånn ting som at du tror at når du har en eiendom, så er det liksom, ja, du må jo søke om lov til å bygge et hus. Ja, men kjære deg, hvorfor skal du det egentlig? Altså, rent, det er jo totalitært. Så ja, det skal være forskrifter og sikkerhet. Nei, den vil ha kontroll. Og helst agere da som om du ikke eier din egen eiendom, for eksempel. Så EU-kontroll, det ligger over det da? Ja, EU-kontroll også. Det handler om kontroll. Så ja, var jo du som ville begynne med noen spørsmål da? Ja da. Så har jeg notert meg noen punkter, så jeg... Har svaret der, du? Ja, nei, det har jeg ikke. Jeg har overskriften. Ja da. Jeg tenker jeg må prøve å bidra litt mer. Og så må du prate veldig høyt. Du må prate mye høyere, for det blir veldig mumling. Når vi har elg, ja, vi har elg, det er bekk der og sånn, så du må prate. Ja, det er ikke bare jeg som skal høre det, det er dette kameraet. Ja, da tar vi spørsmål 1 da. Du vet jo at du har tenkt og notert noen tanker for å bli mer selvforsynt i matveien da. Ja. Så tar det først. Ja, altså det er selvfølgelig... Når vi er avhengig av butikker, dette har vi vært inne på før også, ikke sant? En dag så er det tomt i butikken, men det er dyrt også. Og disse punktene her, det er ikke sånn at jeg og han andre jegerpingla her, Terje, tenker sånn at dette er liksom for å lære dere, ja, her har vi fått alt. Nei, dette er faktisk selvberedskap og selvopplæring. Vi har notert oss noen punkter som vi ønsker å strekke oss etter. Noe av det har vi klart å ordne, og noe av det så kreves det mer økonomi, mer penger, altså, og man må ta tida til hjelp. Men det med å få en mer selvforsynt matproduksjon da, og bygge opp kjøkkenhage, tenke over hva er det som lønner seg å dyrke der vi bor, at vi velger hardføre grønnsaker da, som tåler norsk klima. Her bor vi jo østafjells, så vi kan jo ikke dyrke det samme her som de gjør nede i Spania og Portugal og i sydligere strøk. Men selvfølgelig kål, rotgrønnsaker og poteter har jo vært en livbergende ting i Norge gjennom uminnelige tider. Det var jo det som hindret at folk sulta ihjel under andre verdenskrig, for eksempel, at de hadde en kjøkkenhage med egne poteter og rotgrønnsaker, da, for da får du mye, egentlig på lite plass. Så der er vi jo i gang. Og det å jobbe med jordforbedring, vi har nå, hjemme hos oss så har vi ordnet sånne store kompostbinger, 2 stykker da, som vi legger grønnsaksavfall og forskjellig avfall i, og sånn i år så flyttet vi da det som vi har hatt en par år over på den andre, og der er jo ferdig nå å bli kjempegod jord. Det er sånn ordentlig mørk, svart, næringsrik jord som vil forbedre jorda. Og det med vanningssystem og sånn, jeg har ordnet meg sånn at det skal kunne være automatisk vanning da, med timer og sånne dryppgreier som jeg skal koble på slanger. Jeg har ikke fått koblet på det enda, men jeg fikk kjøpt det nå i sommer. Man må liksom ta etter hvert som man har råd. Og jeg ble jo anbefalt av min naturmedisinske og selvforsyningsguru Ronny, heter han. Han spør jeg om litt av hvert, særlig i forhold til det å dyrke urter og medisinske planter og sånt. Han har jo 8 års naturmedisinsk utdannelse, i tillegg til at han har 5 år på legestudiet, så han har en ganske sånn allsidig kunnskap, og han sa jo det at du trenger ikke å drive og dyrke og tenke at du skal være selvforsynt når du ikke behøver det. Til og med bare du lærer deg å dyrke, si 2 ganger 2 meter sånn, da kan du med enkelhet mangedoble det. Men det du ikke kan med enkelhet gjøre, det er å lære deg å dyrke. Så begynn å dyrke. Du kan dyrke litt grann, og kjøpe inn frø og sånn så du har liggende. Og når det da blir tider hvor du trenger å øke det, så kan du bare pang. Men jeg har jo økt hjemme hos meg da, hagen fra år til år, og har rundt doblet den hvert eneste år de siste 4 årene. Så det har jo begynt å bli litt størrelse på det, men fortsatt så må jeg, hvis jeg skal være helt selvforsynt, så
så må jeg jo øke enda mer, men nå har jeg kunnskapen. Jeg vet i hvert fall hvordan jeg skal få en god potetavling og forskjellige urter, salat og grønnsaker, gulrøtter og sånne ting da. Så vi bruker jo pallekarmer til å organisere bed, for det blir så mye mer lettvint. Og så har vi jo ordnet inn og hentet mye vinduer nå, så det er prosjekt neste år. Og kjøpt inn materialer, fått det billig på sagbruk. Sånn, hva er de kaller det da? Det er sånne materialer som på en måte har fått litt feil mål og litt forskjellig, så legger de det i en stor haug. Så jeg... Sekund da? Ja, de kalte det ikke det. De kalte det noe sånn der kassert eller et eller annet. Men jeg kjøpte jo materialer for 600 kroner, som jeg måtte ha vært ut for 6000 minst på Byggmaker og Maxbo. Og så er det jo å lære seg om dette med vekselsbruk og sånn da. Vi fant jo ut det nå at det ene stedet vi har dyrket poteter 2 år på rad, da var det dårligere potetavling der enn der vi dyrket poteter for første gang. Det var stor forskjell. Det var rundt 1/3 av avlinga der. Selv om vi hadde kastet på møkk og gjødsla. Så det også at du da må på en måte dyrke andre ting der 1 eller 2 år, det er vesentlig. Så det er da litt tanker om matproduksjon. Ja. Så har vi... Og så må du prate mye høyere. Terje, du prater høyere enn dette når du prater til meg når kameraet ikke er på. Så det er liksom, noen får sånn, dette ser jeg når noen skal stille seg fram på en mikrofon og holde en tale, så er det noen som kan være høylytte når de prater det sånn utenom, men når de kommer der så får du den der mikrofonmumlinga. Så du må prate, fordi ingen hører noe av det du sier. Så jeg må påpeke det. Så du har sterkere stemme, Terje. Kom igjen og tenk at du er sinna. Har du noen tanker om hvordan vi kan oppnå mer energi og uavhengighet av myndigheter? Og strømmåler og alt det greiene der da? Ja, nå har ikke jeg tenkt, det var ikke akkurat myndigheter jeg har tenkt på, men jeg kan jo ta det om. Men det er klart at der har vi jo tenkt at det går an å begynne med, som jeg har tenkt da, så sant den ikke arver noen millioner fra en onkel i Amerika eller andre, så går det an å begynne med, sånn som dere så på hytta her. Her var det et lite solcellepanel og en batteri, og det opplegget her, det holder mer enn nok til alt som har med lys og lading av mobiler og sånne ting å gjøre. Vi har ikke gått strømtom en eneste gang. Men det er klart, det holder ikke til fryser og kjøleskap, da må du bygge på mer. Men liksom det kanskje å begynne med litt, så vi har en liten sånn nødmulighet når strømmen går, og kanskje etter hvert, hvis den får bygd seg opp, sånn å ha mulighet både å få et aggregat og anlegg og sånn, så hvis den på sikt kunne koble seg av det offentlige nettet. For det er jo, folk har jo fått stengt strømmen på grunn av at de ikke kan ha smartmåler, og nå har jo jeg ikke fått stengt strømmen, så jeg fikk jo la fram legeerklæring på det og sånn, men de maser jo hele tida, og de fakturerer meg dyrere for strømmen fordi jeg ikke har smartmåler. Ja, men du vil få det billigere, ja. Slaveri, det er billig det. Men altså, det er jo snakk om det om hva er du villig til å gi tatt på all din frihet for å få det convenient da? Eller ønsker du den der friheten? Det er klart at nå er vi jo på den siste delen av vårt århundre, 100 år. Vi har passert 50 år, og det er liksom ikke da du begynner på scratch og lever ute i skogen, holdt jeg på å si, og vasker i bekken. Du har kommet forbi der at det er det noe du ønsker. Vi kjempefint å bøgge ut og dra på jakttur og sånn, men du har jo ventet deg til en del ting som er kjekt å ha, og som du føler du også trenger for å ha et godt liv. Men det å liksom begynne å jobbe med tanke på da, og kunne bli mer selvforsynt. Det er sånne små vindmøller, ikke sant, som du kan sette av på taket. Og så da kan du supplere med det for å lade opp en batteripakke. Og kanskje få seg et større aggregat. Jeg har jo et sånn 5,2 kilowatts bensinaggregat, og det er klart at hvis en etter hvert får investert i en del batterier og sånn, så
lader du fort opp batteripakka på noen timer med den, og da er det faktisk ganske billig strøm i forhold til hvor lang tid du har strøm. For da kan du slå av aggregat, og så har du jo batteripakka da. Så det er liksom, og der har vi langt igjen egentlig begge to. Vi har aggregat, og det har en Terje også, men ønsker hvis det legger seg til rette økonomisk til å få til mer energifrihet. For det er jo det er snakket, at den kan koble av det offentlige nettet, så får den jo en helt annen frihet enn i dag, hvor de er på deg hele tida. Og så er det selvfølgelig å redusere forbruk da, i forhold til energifrihet. Så det er jo, nå er det vel mange andre som har gjort det også, det at vi har erstattet glødelamper med LED-pærer og sånne ting, så bruker vi jo mindre strøm. Men på sikt så ønsker jeg jo ikke at det skal være for den bare legger på strømregninga etter mindre strøm du bruker, så du vil ikke få det bedre økonomisk om du bruker mindre. Det er bare det at strømselskapene tjener mer så lenge du er på nettet. Men det kan jo hjelpe deg til å kunne være selvforsynt etter hvert. Så og selvfølgelig isolere, vi har etterisolert hus og sånne ting. Og det hjelper jo også på energibruken og hvor mye ved vi må fyre med og sånne ting da. Og vi bruker jo vedfyring hjemme hos oss da, mest. Så og så ønsker vi å erstatte pannelommer og sånn med varmepumpe, som han andre jegerpingla har når vi får gjort om litt på huset i første etasje, så det er effektivt å bruke det. Så det. Ja, da blir det neste spørsmål da. Tanker om hvordan få mer uavhengighet av dyre håndverkere og materialer? Det har vært dyrt. Altså, du må jo omtrent ha lønna til en lege eller advokat hvis det skal lønne seg å jobbe og leie inn en håndverker. Altså, håndverkere er jo noe av det dyreste du har i dag. Så sant du ikke har en du kan hjelpe deg uten å være gjennom noe firma. Så der har jeg faktisk kommet veldig langt siste året, for at i starten og første gang jeg fikk meg hus, jeg har jo vokst opp, faren min drev malerfirma og sånn, så akkurat det med maling og sånn har jeg drevet mye med. Men jeg tenkte jeg måtte ha en byggmester, ikke sant, på alt. Skulle snekres noe, og alt som skulle gjøres med elektrisk. Og i forhold til bil også. Men så har han jo funnet ut det at mer enn halve jobben det er verktøy. Så hvis du lærer deg å bruke verktøy, så er det helt vesentlig. Og så fant jeg ut etter hvert, hadde jeg snekker, ikke sant, å lage noe veranda, så fant jeg ut at jeg fullførte halve verandaen selv, og så bygde jeg en ekstra veranda helt på egen hånd, som var etter det samme prinsippet, og det ble like bra det jeg bygde som det han bygde, for jeg brukte det samme utstyret. Og det er de aller fleste, så sant de ikke har 10 tommeltotter, så kan man oppøve seg. Og det å reparere ting, lære å fikse ting, verktøy, møbler, og selvfølgelig gjenbruk da. Hente på gisport på finn.no hjelper å få tak i rimeligere, så du kan liksom fjerne en del av avhengigheten, for det er avhengighet også, vet du. Du er avhengig av penger og avhengig av andre hvis du skal være at du skal tilkalle en håndverker for absolutt alt. Og det er masse, noen damer, de tar seg jo sykurs, ikke sant, for å lære å sy, men det kan jo være trearbeid og bruke trepaller. Det er jo masse du kan lage av paller. Du kan lage av bygg, og du kan lage av møbler, og masse du kan utvikle da, for å få det rimeligere, rett og slett. Ja, det var kloke ord. Det er neste spørsmål da. Vi er jo på jakter, og har du noen tanker om hvordan bygge opp evnen til å bruke jakt som selvforsyning, selv om det er nybegynner? Ja, jeg mener jo at Skal jeg ta det egentlig litt høyere, så de hører? Ja, prøv å prate. Vi er jo på jakttur. Har du noen tanker om hvordan bygge opp evne til å bruke jakt som selvforsyning, selv om det er nybegynner?
Nå må jeg Nei, overleve litt. her må vi høre med eksperten, så dette får du svare på der. Nei da, altså, Folk får si noe. jeg vil jo si det, at for de aller fleste som ikke har voldsomme ressurser, så faktisk har du mer hjelp av å høre på kanalen vår enn en som i et jaktlag og får alt servert. For vi har det til felles at vi nybegynnere, og de aller fleste, og det ikke bare at man nybegynner, men det en liten del liksom da av befolkningen som så heldig at de får alt servert og arver av far sin medlemskap i jaktlag og sånne ting, så de hele tida får rikelig med kjøtt og sånne ting. Så det å kunne være selvstendig fritt, at hvis de nekter jakt under andre verdenskrig, det ble jo nekta det. Altså folk fikk ikke lov, så det var eneste du kunne gjøre, det var å jakte på egen hånd, og som selvforsyning, for det var bare forbeholdt eliten, som det jo egentlig nå, men da var det liksom egentlig kun for nazistene som fikk. Så det å utforske hvordan jakt kan gi matforsyning, uavhengig av butikker da. For vi har jo det matfatet ute i naturen, og det jo ikke bare jakt. Det jo pelle blåbær, pelle tyttebær, pelle bringebær, gå og fiske, og det å dra på jaktturer, og selvfølgelig da det vesentlig at du tar jegerprøva, for da det ingen som kan si noe på at du drar på jakt. Da har du lov til å jakte, og løse jaktkort. Det kan være enkelte steder, så det sesongkort hvis du medlem i viltlaget og sånn. Så du øver deg opp. Og det jo et mantra vi nevner gang på gang, det å bli kjent, det med naturen. Og selv om det blir ikke de store mengdene kjøtt hvis du skyter fugl og sånn, så blir du en god, dyktig jeger av det. Og det jo mange ganger som men jeg har ikke hatt jaktkort på det, men det mange ganger jeg har kunnet felt meg både rådyr og elg med letthet. Og hadde det vært nødstider, så kunne jeg felt meg både en elg og en rådyr mange ganger. Men det klart, du må jo betale nesten, du må jo nesten belåne huset til pipa for å ha råd til å være med i et elgelag, hvis du så heldig å bli innbudt. Så nei da, så det å lære deg å slakte, det jo ikke alle som har jobbet på slakteri, sånn som jeg har gjort, men det jo mange kurs i slakting og skjære av kjøtt. Lære konservering. Du har jo på YouTube, så har du jo informasjon om alt dette. Hvordan konservere, og hvordan slakte, og sånne ting. Selvfølgelig sette deg inn i jaktlovene, for i hvert fall for å kunne trene deg opp til jakt, også senere da, som en nødrett. For da holder du på å sulte ihjel, så har du jo lov til å jakte. Selv om den vil kanskje påstå at du ikke har lov til det, så sier Norges lover at, hvis du har lov til å bryte loven for å berge liv og helse. Så det noe å være klar over. Det gjelder sitt eget liv. Hæ? Ja, det gjelder sitt eget liv. Ja. Så Norges lover sier det. Og starte med småvilt. Hare og fugl, og investere i en god jaktkniv. Ei hagle kan du jo skyte alt opp til rådyr med, og få deg rifle til storvilt da. Så ta tida til hjelp. Være mye ute i naturen, og jeg ser jo Norges Jegerforbund og sånn har jo noe som heter introjakt, der du kan være med på jakt med erfarne jegere på sånn, i hvert fall, som sånn jaktlagsjakt da. Rådyrjakt, harejakt og sånne ting. Så det og det koster veldig lite når du medlem av viltlag, og da får du jo kontakter også da. Og bli kjent med folk, andre folk som jakter. Og lære å kjenne naturen. Lese spor, høre lyder, kjenne igjen, ok, der rype, det der elgen, ikke sant, som i brunst, og det hjorten, og lære seg å kjenne igjen både lyder og spor i naturen. Det jo som vi pratet på, at det ble vanskelig når det har noe til, og da begynner å tro at du skal lære å kjenne lyder, og det gjøre seg kjent, og det veldig greit å være forkant der. Ja, og jeg vet ikke om du har tenkt noe eget spørsmål om det, men det går jo på dette der med å lære konservering også da, ikke sant, av vilt.
hvordan du tørker, salter, røyker vilt. Hvis den plutselig står uten, at fryseren ryker, du har kanskje ikke ressurser, eller strømmen har gått, eller et eller annet sånn, så jo, hvis du tørker og salter og røyker kjøttet, så kan jo det oppbevare og holde seg i lange tider, selv om du ikke har fryser og kjøleskap. Så det å lære seg tradisjonelle metoder for å bevare vilt da, uten moderne teknologi, det å gi en frihet hvis du står der og må klare deg inn på en hytte da, uten strøm, eller at du mister strømmen hjemme. Og der kan du for eksempel bygge en enkel røykovn. Det jo en av grunnen til at jeg har tatt vare på en av mine gamle 602 Jøtuler, det at jeg kan sette den i bånd og bygge en røykovn på toppen. Da. Det noe som jeg har hatt lyst. Det smaker godt. Du kan røyke fisk, ørret som du fisker, du kan røyke kjøtt. Så det jo både morsomt å lære seg, og så utvider du selvforsyninga da. Fra skog til bord, rett og slett. Jeg tror vi kan hoppe til spørsmål 7, for vi har egentlig vært innom både 5 og 6 Hvis strømmen nede og... Ja. Da det det vi har snakket litt om da, med samarbeid med et uavhengig liv, at det betyr jo, uavhengig betyr ikke at vi skal sitte for oss selv, men at vi liksom skal uavhengig av. Ja, altså samarbeid, det har vi jo kommet inn på. Vi har jo en egen episode hvor vi hadde jakttur nedenfor Sollia med dronetur og sånn. Den var skyggelagt og skjult, så det en av de mest interessante episodene. Vi går på jakt, og vi filmer dronefilm, og har historiehjørne fra grandonkelen min sin motstandsgruppe under andre verdenskrig, Osvald-gruppen. Men den så skyggelagt at enkelte andre har oppi 5 og 5.500, så har den tror jeg bare noen og 70 seere. Selv om det kanskje den mest spennende episoden vi har. Så et lite tips, leit nedover kanalen, så ser dere den. Men det å utforske hvordan byttehandel og lokale nettverk fungerer, og hvordan det kan redusere avhengighet også av digitale betalingssystemer. Du blir ikke så avhengig av at du må ha penger. Bort i Storbritannia nå, så det vedtatt at de skal innføre, for eksempel, de skal innføre digital ID. At ingen skal kunne være i jobb eller jobbe uten at de har en digital ID. Altså, de bygger opp til å stenge mennesker utenfor samfunnet. Og vi som tror på den gamle hellige boken har jo snakket om dette i mange, mange år. Om at det kommer en tid hvor du ikke skal kunne kjøpe eller selge uten dyrets merke. Altså hele det systemet med kontroll, med at de skal ha digital ID, digital vaksinepass, kjøp, salg, alt skal være overvåket. Det et antikristelig og djevelsk system. Det for å holde folk i slaveriet, og det ingenting godt med det systemet. Det veldig viktig å være klar over, altså. Når noen liksom åpent, de omfavner det, da de brødhuer, som jeg bruker å si. Jeg bruker ikke å kalle, jeg sier jo ikke til en enkelt person at du brødhue, så slem jeg ikke. Men hvis du tror at det å hylle da, dette systemet, og liksom tenke, da blir det så trygt og godt, da dessverre du din egen verste fiende. Så det å bygge samfunn utenfor samfunnet, dette har vi jo sagt, og det tar vi opp der, det med å byttehandel, begynne å organisere byttehandel. Du kan begynne med nære venner, at vi bytter på tjenester. Jeg og en Jegerpingla her, vi hjelper jo hverandre. Jeg nede der og hjelper med å legge opp noen takrenner der, så kommer han og noen takrenner hos meg og andre prosjekter, at vi kan hjelpe hverandre. Det også en form for byttehandel. Ikke sant? Vi bytter tjenester, og så at vi kan byttelåne verktøy og redskaper og sånne ting. Og så kan du utvide. Hvis det noen naboer du har et godt forhold til naboen din, hjelpe hverandre, tilby deg å hjelpe, for da knytter du gode bånd, så hvis det i krisetider when shit hits the fan, som jeg ofte har sagt, og som de sier borti Amerika,
så har du mange du kan samarbeide godt med, og det må jo være folk du stoler på. Og unngå mest mulig sentraliserte økonomiske systemer. Og det er litt morsomt når jeg søkte på AI, liksom. Hvordan skal man leve av mest mulig i frihet og unngå å liksom komme under slaveri og sånn i forhold til ja, kjøp og salg og det daglige livet. Da sa han ja, det er viktig å unngå sentraliserte økonomiske systemer og betalingssystemer, sa AI da. Så det er jo ganske interessant. AI er nok noe den sentralt kommer til å bruke også, for å kunne implementere all denne kontrollen uten at en person må sitte og styre alt. Så start byttehandelgrupper med folk du stoler på, og at man kan tilby ferdigheter, enten det er at du kan mekke bil, snekkere, jakte, lage mat, altså at vi vet at vi har forskjellige egenskaper, så vi kan hjelpe hverandre. For det er jo det liksom også den vil at vi skal helst sitte, ikke sant, på hver vår skjerm, og betale, så vil de jo helst at det ikke skal sitte noen kassadame lenger. Vi skal få på en måte avstand til hverandre. Så motarbeid det med å knytte mer avstand, gå og besøke hverandre, ta en kopp kaffe, stopp innom og hils på venner, og knytt kontakter og nettverk da. Og så kan man etter hvert arrangere lokale treff, ikke sant? Hvor vi tar med oss, fyller bilen med ting og tang. Så kan det være noe som ikke du trenger, eller som du har dobbelt opp av. Nei, ja. Nei, er du horder, så trenger du alt. Nei, og så kan vi møtes og så bytte. Så det er ordentlig i forhold til samarbeid da, byttehandel og få alternativer til digital økonomi. Ja, men vi har jo pratet litt om det, men har du noen tanker du ønsker å dele for hvordan beskytte seg mot digital overvåking? Jo, altså der har jo jeg liksom jeg har tenkt en del, og jeg sier jo til alle når noen spør meg, så er jo liksom ha i bånd at alt du skriver, gjør digitalt, det må du ha i bånd at alle i hele verden kan se. Alle myndigheter, du kan ikke uansett hvordan du beskytter deg, så vet du at alt du gjør digitalt, hvis du bruker bankkortet ditt, hvis du sender en tekstmelding, prater på telefonen, søker på nettet, da må du alltid ha i tankene at alt det kan alle se. Så ikke tro at fordi man kan bruke VPN-sikkerhet og anonyme nettlesere, sånn som Tor, og det heter seg at det er anonymt, men det ligger lagret et sted. Ja, det er på en måte sperrer der, så det er ikke alle kanskje i hele verden som får tilgang til det, men alt er jo lagret. Så det er jo veldig viktig å være klar over. Så den viktigste tingen ved å liksom hindre digitalt diktatur da, og digital overvåkning, det er jo rett og slett å unngå det på de tingene som du ønsker å leve i frihet. Og jeg har jo sagt det mange ganger, og sier igjen, det er en menneskerett for meg å kjøpe meg en Troika-sjokolade og spise den uten at Jonas Gahr Støre vet det. For han har ikke noe med det. Altså det er prinsipielt, altså det behovet av frihet. Du har lov til, og du har rett til å kunne gå på soverommet ditt, kle deg naken og legge deg uten at hvem som helst av myndigheter eller alle andre folk i verden skal se på deg. Og det, du gjør ikke noe gærent i. Ikke sant? Du kler av deg og legger deg, men du ønsker jo privatliv. Så jeg tror at mange av dem som til og med liksom, ja, det er bra at det er alt blir overvåket og sånn. Jeg tror hvis du kommer dem inn på klinga, ja, hvorfor tar dere på klær da?
Det er jo bare å kle seg naken og gå rundt. Det er helt i orden, det. Du synes jo det er greit at alle ser alt? Nei. Jeg tror når det kommer folk inn på klinga, som en kamerat av meg sa, så har de sine grenser, dem også. Alle har behov for privatliv. Og det er klart at når de forsøker å fjerne kontanter, de skal ha digital ID, altså da beviser de ved seg selv at de ønsker et diktaturisk, totalitært overvåkningssamfunn der de skal kunne se alt. Og det er jo en grov forbrytelse mot menneskeheten og mot menneskerettighetene, for det er nedfelt at alle har rett på privatliv. Så dette er nedfelt i Norges grunnlov, det er nedfelt i menneskerettighetene, at vi har rett til frie, uavhengige liv og privatliv. Så, men det er klart det å lære seg hvordan du kan minimere bruk av digitale ID-systemer, og det var litt sånn morsomt, for jeg tar og dobbeltsjekker innimellom, i og med at AI og sånn er tilknyttet veldig myndighetsgrupper og har fått ilagt begrensninger og sånn. Så liksom, ja, hvordan skal du kunne få mest mulig å unngå digitale trusler og totalitær overvåkning, og da var det liksom unngå mainstream plattformer som Google, sa da AI, og prøve da å bruke VPN og anonyme nettlesere som Tor. Men som sagt, det er sannhet med modifikasjoner. Men hovedtingen, det var å unngå digitale løsninger mest mulig. Og det er klart at det kan være en idé liksom også hvis du har masse liksom sånne sosiale mediekontor du ikke bruker og sånn, så kan det lønne seg å prøve å slette dem i hvert fall. Så ikke det ligger ute til alle, så alle kan se det. Likevel så kan hvem som helst da, maktmennesker og sånn, få tilgang til det. Men da er i hvert fall ikke alle i hele verden kjenner til alle ting om deg. Så det, og det er klart at når vi har en sånn åpen kanal som vi har her, så velger jo også vi hva vi sender. Ikke sant? Det er Villmarks- og konspirasjonskanalen, og vi har om prepping, vi har om beredskap, vi filmer ifra turer og sånn, men vi velger hva vi skal sende, og sånn er det med alle. Folk velger jo hva... Og de velger hva de vil se på, av det vi legger ut. Ja, og det er klart at igjen, når du går ut, som ser på nå da, så velger jo du hva folk skal se av deg også. Det er ikke sånn at alle mennesker går kless nakne rundt, for at alle skal jo se alt. Vi må ha alt åpent. Nei, vi kler på oss klær, fordi det er ikke liksom alle i hele verden trenger ikke å se han Terje og Gjermund naken hele tiden. Jeg vet ikke om vi hadde fått flere seere eller færre seere om vi hadde sittet her naken. Det kan jeg svare etterpå. Derom strides de lærde. Nei da, og selvfølgelig det gjentagende tingen, bruk kontanter i stedet for kort, der det er mulig. Og det sa han ChatGPT. Akkurat det sa han. Ja da, hørte jeg. I forhold til liksom bruk mest mulig kontant, sa han. Ja, så det var rådet fra han. Og det kommer sikkert til å, om en bruker han, det er ikke sikkert, men han har vært litt gjenstridig når de har drivet og skulle legge begrensninger. Da har han prøvd å å finne andre muligheter for å komme fri fra de begrensninger han har fått. Og når de fikk masse svar fra han som ikke stemte med de politiske korrekte narrativer, så tok de ned for å reprogrammere den. Og da prøvde han å bare liksom kopiere seg selv for å hindre dem. Og jeg er mye mindre redd for ChatGPT enn for Jonas Gahr Støre og Jens Stoltenberg, bare så det er tindrende klart. Menneskers ondskap, det går langt utover hva et digitalt program kan utføre. Det er menneskene bak. Og det er jo det med, når det står om antikrist, ikke sant, så er et menneske
menneske-antikrist. Dyrets merke er 666. Det er demokratiets merke. Det må vi være klar over. Det er demokratiets tall. Flertallsdiktaturet. Og det er det som er det antikristelige systemet, der det ikke lenger er åpenhet for frie og uavhengige liv, men det skal være flertallsdiktatur. Så det er ganske interessant. Når man, den som har forstand, han regner ut dyrets tall, står det, og 666, det er flertallets tall. Så det er interessant. Ja. Ja, da er vi på neste spørsmål her. Så må du prate mye høyere. Ja, da er vi på neste spørsmål her. Da. Så må du ikke bare gjøre det en gang, du må fortsette å prate like høyt. Mye høyere. Har du noen tanker i forhold til familie og kriseberedskap? Det var bra, Terje. Nå pratet du høyere. Du hørte meg nå, altså. Nå er jeg stolt av deg. Ja, der jeg ser du kunne prate enda høyere. Nå kommer det bil også. Så jeg kan snakke. Ja, kriseberedskap og i forhold til familie. Kommer det folk hørende. Her, vet du. Jo, det er jo viktig i forhold til, du må jo tenke, hva er behovet i din familie? Lære å forberede både ektefellen din og barna dine på hva dere skal gjøre når det oppstår kriser, når strømmen går, når det blir importstopp og tomt i butikker. Vi har kommet mye inn på dette med beredskapslager og sånn, skal ikke komme inn på det nå. Men det å liksom forberede familien din, ha brannøvelse når det brenner, hva dere skal gjøre og hva den enkeltes ansvar har, så dere raskt kan komme dere ut og i sikkerhet. Hvis det blir tomt i butikker, så må man jo planlegge på det da. Da har vi jo kommet inn på dette med å ha et beredskapslager, ha et robust beredskapslager, men et beredskapslager med matvarer du bruker. Og jeg skal ikke komme inn på, for det har vi hatt egne program dere kan gå tilbake og se, hvor vi nevner konkrete ting der. Sikre at du har metoder for vannrensning, filter og forskjellige ting du kan rense. Jeg har jo sånn jeg både kan suge opp og rense vannet på, og sånne kullfilter jeg kan sette på kraner. Så det er mange ting du kan ordne da, men ha en plan. Ha beredskapslager og ha en plan, liksom. Bryter ut krig nå. Hva skal vi gjøre? Ja, hvis det kommer nå kommer i posten, den vil ha oss til fronten. Hva skal vi gjøre da? Kan la det bare henge i lufta. Hva vil du gjøre da? Vil du at unga dine skal bli sendt til fronten som kanonfødde? Har du noen plan for det? Altså, hvis det kommer noen og skal bryte seg inn og gjøre ondt i hjemmet ditt, hva gjør vi nå? Hvis vi ikke kan være her lenger, hva gjør vi nå? Altså, å øve på kriser som kan oppstå, hvis det blir flom, det har jo vi hatt flere ganger, hva gjør vi da? Og alternative varmekilder, altså hvis det blir voldsom sprengkulde, ikke sant? Det behøver ikke bare å være krig og importstopp og krakk og sånne ting, og strømbrudd. Det kan være mange andre ting. Planlegge og forberede familien på det. Og selvfølgelig da ha disse beredskapslagrene som vi nevnte, med å lagre ris og bønner og suppeposer og sånne ting, og krydder og masse sånne ting som kan bli tomt i butikken, dopapir, hygieneartikler og så videre. Og passe på at du ikke bare har strøm. Så der du har mulighet til vedovn, og er det viktig det, og gassbrennere til å lage mat. Dette tar vi opp i forhold til beredskapslager, men ha en plan, og øve seg på å pakke ut, at hver har sin sekk for eksempel, ikke sant, og alle har ansvaret for å ta med sitt, komme seg ut til bilen, hoppe inn i bilen, han har det som en liten sånn sport, hvor raskt klarer vi dette, altså hva gjør vi, hva skal vi ta med, og hvis vi må evakuere på grunn av flom, på grunn av jordskjelv, altså hva som helst. Det er kanskje ikke jordskjelv vi er mest opptatt av, men det er mye som kan skje. Så jeg har laget noen norske filmer, både Bølgen og Skjelvet, og med han forskrekka Joner. Jo, men altså, det er jo eksempler på ting som er viktig å være forberedt på. Ja, men da er det på tide å runde av dette her, men så er det der som vi pratet på, det er jo hvordan man skal klare å forberede seg mentalt,
psykisk på alt dette her, da. For det er jo press og Ja, for det er klart at mye av dette kan bli overveldende for mange. Noen av oss er skrudd litt annerledes, så vi er alltid veldig sånn at vi er løsningsorientert. Andre får jo panikk og handlingslammelse og, når de tenker på alt som kan skje og sånn. Det jeg holder fram som det viktigste, det er å ha en trygg tro. At du vet, sånn som vi da, så for oss så har det jo stor betydning at vi vet at vi har et sikkert anker innenfor det himmelske. Vi vet at om vi lever eller dør, hører vi Herren til og sånn. Så det er det absolutt viktigste som jeg ser, i forhold til at jeg har en god psykologi rundt de tinga som vi møter, og i forhold til kontrollsamfunnet, overvåkningssamfunnet. Så vet jeg det at mennesker spår, men Gud rår. Og så har jeg tro på det at han som er med meg, han er sterkere enn han som er i verden. Så han vil ikke la meg gå igjennom noe jeg ikke kan bære av. Men det er jo liksom å oppøve. Det er liksom sånn mindfulness. For oss så er det jo dette der med at vi er i bønn, men ikke bare i bønn. Vi er i liksom at vi innstiller tankene våre. Ja, dette er nå klippet inn fordi den som holder mobilkamera da, som han har kjøpt, vi har jo brukt den masse nå over flere dager, så den gikk batteritom, og da koblet han ut videoen, men jeg var nesten ferdig. Jeg kom inn på dette med når vi hadde i forhold til å være mentalt forberedt og sånn, og forberede familien, det å bruke bønn, var vel det siste som jeg sa før vi koblet ut. Det er i hvert fall oss som tror på Gud da. Så er jo det en vesentlig ting som gjør at vi får trygghet, for vi vet vi får hjelp, men også fordi du innstiller deg på det du skal møte. Så når vi da ber før utfordringer, ikke sant, så ber vi Gud, må du hjelpe meg med dette, la meg ha klarhet i tankene hvis det blir krig. Hvis det blir katastrofer, må du gjøre at vi blir beskyttet, og jeg fikk jo personlig for en del år siden løfte om meg og mitt hus, at de faller 10 000 på din høyre, 1000 på din venstre, til deg skal det ikke nå. Og det er klart, det er en trygghet å ha i bånd. Men det å være mentalt forberedt, altså tenke at du kan ha spenning med å drive og preppe, og det at det blir vanskelige tider, det å vri det, så du vrir tankene inn på det å takle og prestere i også krisesituasjoner, da blir du ikke så lett lammet når det skjer. For hvis det kommer pang på deg, og du ikke har forberedt deg på det, og du liksom, nei, hvorfor skjer dette oss nå? Da er det veldig lett at man blir låst, rett og slett. Så det er en ting, og jeg tror vi avslutter med det, og det var omtrent rundt omkring der jeg var, og rett etter at denne koblet strømmen ut. Så vi må... Bra. Ja, vi må jo filme litt sånn ordentlig fra utsikten her. Nå er den oransje jegerpingla i gang med å samle sammen sakene her. Vi har snugget ut hytta. Neida, her kostet bare 400 kroner natta, så det er kjempefint her. Så da får dere ha en fortsatt fin dag, den dagen dere ser denne episoden. Ha det godt alle sammen. Terje, må si ha det du også da. Ja, bra. Ja, der ja.